pensjon, ja, hva er det? Isak opp i skogen etter ved. Og vi skal opp i Rungvoldsvegen. Det blir oppi oppe nede i Rungna. Veden har jeg hugget der i sommer, og det er femte vendingen er oppover etter Velas. I dag er det sikkert just oppover, for det har vært ganske mye snøfonsnø etter jeg kjørte da Likjolavdagen. Og dit så tror jeg vi kjører da nye hesterslia oppover. Så vi her kjører gammelia ned. Og der er det mindre trafikk, og der er det ikke brøyta, så det blir tungt å plakke det i dag. Det er vel ikke så mange som henter ved i romhjulen med hest her i åren her. Før var det vanlig at de kanskje var i vei at en tørrvending for å holde vegleien oppe. Men det er lurt. Det er vel den eneste som bruker hesten her i åren til noe vesentlig nyttedyr i dag. Jordvinter var jo på litt tømmerkjøring til oppdrag fra Statens Skoger ute i Høgvollrån. De tok det inn her over og få frem noen bygningsfiske der, men sammen med en kamerat av Sigmund Vårhus så var vi to i påsen der akorten, og det visste seg det at hesten fortsatt har sin berettigelse når det er vanskelig terreng. Thank you.
han mot skogen. Han er jo ganske mye, han er jo litt når han knyter i grunnen av det, så det er fint. Thank you.
litt rav her når jeg stoppet opp på rabben, men ser og ser at de ryper, så. Men jeg tror det er lite rav nå. Det er elg her da, det er noe der. Og det, ja. Morda nemmer roten, og hun var faktisk 4 meter og 10 cm i omkresten. Det fører det er hun er gammel, kanskje mange 100 år. Og storfuglen, han trivs gjerne oppi der. Han, det er ofte sikkert storfuglen oppi der når han kommer på ski, og han har fløgget to og fløgget utover her. Nå i dag ser vi ingen storfugler der, men det ser ut som det er noe oppe med der, så det er mulig kanskje. At den har fløgget to. Det viser seg det at det kvart at nålen som storfuglen levde av på sånne tre, de eten to, og til slutt så kan trea dø. Det har vi noen tilfeller så borti på andre siden her. Det var tre som var, han var kjølig glad til å sitte i tid, og de faktisk er nå snart høftet, men har rest med alle nålen. Nå er vi snart opp med venblakken. Det blir jo noen vendinger, sju. Ja. Thank you.
men vi får prøve. Oi, oi, oi. Det ble ikke våten, det. Det ble kult. Men, men. Nå går det bra. Men nå. Ja. Få lese litt. Vi kan jo ta oss en kaffetro på nå, ikke sant? Ja, skal du tro om det? Etter vi får oppover her elgen. Det er sikkert ikke nedfor bare før. Det er ikke lenge siden vi får her. Ikke langt unna. Thank you.
Da opp. Det er slå om der, så det er noe bygget med stygge etter bona. Det er her, det er her. Jeg tenker på at det er stygge. Thank you.
Den här är ju den rångliga som regel i Järnge. Här har de gått. Det er en ny post. Det er en ny rekke. Det er en ny rekke. Det er en ny rekke.
vi på skitur nå. Skal på skitur. Det er klister å være på ingen. Det går en dårlig fin din, Niren. Ja, det var just når jeg er forbi Rungli nå, ja. Var det? Ja, det blir jeg nettopp. Kjørte vegen oppover, da? Kjørte vegen oppover, så ikke skulle bli til tungt. Ja, var det ut, det? Ja. Nei, ja. Fort. Ja, det er fint det laste der. Ja, jeg tar på så mye for det som biffen. Ja, det er ikke det å ha. Nei, det kommer bilen her og får passe opp. Mange ganger på ånden, og det er vel også.